Da er vi på teamtrim på nummer 1 fitness sammen med Mille og Robby. Dere er hvor gamle? Jeg er 13. Jeg er 12. Hvor lenge har dere holdt på? Siden det startet. Ikke så veldig lenge. Hvorfor er dere med på sånn trim? Er ikke det slit og det blir svett og det blir sliten og... Det er deilig å bli svett. Det er egentlig... Det er liksom... Man blir svett, ja. Også. Hvorfor begynte dere med det? Fordi jeg liker å trene og være i aktivitet. Jeg liker også å være i aktivitet og trene. Ja, hva er det dere gjør her? Hvilke øvelser eller hva, hvordan trener dere når dere er her? Vi trener basiske øvelser som de fleste kjenner til, men så litt andre. Ja. Styrke? Styrke blant annet. Og spenst? Ja. Og kondinasjon. Blir dere veldig slitne? Ganske. Ja. Hvor lenge holder dere på? 45 minutter. Hvem er dette for? Dette er for unge fra 12 til 16, tenker jeg. Var det ikke 5? 16 eller 15. Ja. Dere har kamerater her? Ja. Ja. Er det vanskelig å få med kamerater? Nei. Noen av dem. Hva vil dere si til andre unge som kunne tenke seg å begynne å trene? Bare begynne. Det er ganske gøy. Du får oppleve å bli sterkere, da. Hvordan er kondisen? Ganske bra nå. Ja, mer og mer. Når dere ikke er her og trener, da, hva gjør dere da? Løper med pappa. Jeg pleier å... Jeg er ikke helt sikker. Nei. Men dere er ute? Ja. Liker å være ute? Ja. Men på vinteren så kan det være greit å ha et sånt tilbud som her. Ja. Men dere har jo gym på skolen, har dere ikke det? Jo. 3 ganger i uka. 1 gang i uka. Dere trener der også? Ja. Er det noen sport dere kunne tenke dere å drive med da? Når dere liksom, når dere ikke er her? Motorcross. Oi! Egentlig, jeg er ikke helt sikker. Nei. Motorcross? Ja. Har du prøvd det? Ja. En gang jeg var liten. Er det noe dere vil føye til? Er det noe dere har lyst til å si? Bare at jeg virkelig anbefaler den treningen. Ja, det er veldig